Hallo, Damon. Takk for at dere ser på. Så i og med at luggen min har blitt ganske lang, og jeg syns at jeg har ganske høy panne, så tenkte jeg at jeg skulle ta og vise dere hvordan jeg klipper min egen lugg hjemme. Og forhåpentligvis så kanskje du lærer deg hvordan du kan gjøre det sjøl. Så jeg tenkte jeg skulle ta dere gjennom steg for steg hvordan jeg gjør det. Så det jeg har starta med, er at jeg har vaska luggen sånn at og føna den rett fram, sånn at det skulle være mye lettere å få klippet den når alt håret er framover. Og det jeg gjør, jeg tar kammen, lager en liten V andre veien. Først starter jeg her. Altså jo lenger bak her du tar, jo tjukkere blir luggen. Så det jeg har gjort, den må gå i en spiss. For hvis du tar den ut her, så vil jo luggen selvfølgelig ha den helt her. Og det vil du ikke. Så lenge ikke det er noe ønskelig, da. Så det jeg gjør, jeg starta her og laga en rett linje. Og den skal slutte her, der brynet er høyest. Det høyeste punktet på brynet. Og det samme gjør jeg på den andre sida. Laga en skarp kant. Skal vi se. Sånn. Da landa den på den høyeste punktet. Så hvis du er venstrehendt, så går du først og finner lengda du vil ha. Snur den veien, tar inn hånda, og så klipper du over. Men i og med at jeg er høyrehendt, så gjør jeg sånn. Tar den veien, inn dit, og begynner å klippe. Nå skal jeg ta og så finne den lengda jeg vil ha. Så det gjør den så lett som mulig. Inn med den. Slipp litt grann på, så ikke klipp for mye. Ut med den. Erstatt den med den andre hånda. Og snu den. Og så klipp. Det som da skjer, det er at du får en bue. De sidene der vil bli litt lengre enn hva den er i midten. Derfor så snur jeg den rundt. Fordi at den der vil bli lengre i og med hvis jeg har tatt den der. Så det gjør da. Ta-ta! Sin. Og det jeg skal da gjøre, jeg skal føne sånn at den blir her nede. Og så kommer jeg tilbake. Så her har vi resultatet etter at jeg har klippet panneluggen og føna. Det jeg gjorde, det var at jeg føna håret rett ned for at jeg skulle få den lengda som jeg vil ha. Istedenfor at den skulle stå rett ut sånn som dere så med en gang. Men jeg syns det er veldig greit å bruke en rundbørste. For så å for Har jeg først brukt en rundbørste, så vet jeg at ok, da har jeg litt grann å gå på. For når jeg da føner håret rett ned, så er den litt lengre. Og da er jeg sikra på at jeg ikke har klippet for mye. Så her er resultatet etter at du har klippet din egen lugg hjemme. Jeg håper det her var litt til hjelp for deg. Og fortell meg hva du gjerne du syns. Om du syns jeg passer lugg bedre enn uten lugg. Og hvis du prøver denne metoden sjøl, så fortell meg gjerne hvordan det gikk med det. OK? Takk for at du så på, og vi snakkes i neste video. Ha det godt så lenge.